Ja, da har jeg fått kjøpt meg en ny duppeditt. Bushcraft heter det. Det er en bærbar... ja. Dings. Ta han på skaven, eller hvor som helst egentlig. Du kan fyre med vei, en liten vedovn. Veldig enkelt å slå opp. Det er noen plater inni som bare... Du skal legge ned sånn. Den er kjøpt på langerakaffe.no. Det blir spennende å prøve. Det er litt hull på siden her da, på putte i ved og... Jeg følger med noen greier her. Du kan sette oppå til kaffekjelen. Der kanskje. Da kan jeg jo kanskje bruke kjelen fra stormkjøkkenet. Passer jo perfekt. Oppå der. Og så følger det også med et annet brett du kan sette oppå. Så du kan sikkert ha noen ting å tanke på. Jeg tenkte jo litt på den der rødspritbrenneren til stormkjøkkenet. Hvis man setter den ned i, så blir det jo... Sikkert en fin varmeovn. Så har den inn i teltet eller noe. Så da er det bare å komme seg til skogs og så få prøvd dette her greiene. En dag. En gang. Det er spennende, altså.